Det må ha vært her. Det må ha vært her. Ja. Nå er vi på... På nullpunktet? Ja. Filmen er jo et stort mysterium, har vært regnet som. Norges første spillefilm. Fiskelivets farer. Den er jo tapt. Men nå har vi bevis. For første gang i moderne tid så kan vi si den har eksistert faktisk. Fredag den 12. november 1909 så står det på Sentral Kinematograf. Stort kjempeprogram. Fiskelivets farer. Mm-hmm. Man kan jo aldri være sikker på om det er akkurat den filmen, Norges første film. Men det er også en anmeldelse her. Det er terningkast 6. Så du er helt sikker på at det er akkurat den filmen der som blir omtalt her? Ja, for det var ikke bare i Kristiansund, den gikk i Sarpsborg for eksempel. I Sarpen den 8. februar 19. De kan vi lese at Fiskelivets farer er et arrangert norsk stykke. Det er jo det endelige beviset, for det er nemlig første gang man kan åpenbart dokumentere at det er en norsk film det er snakk om. Ja, dette her er den første norske filmen. Det er herved, kan vi fastslå, at den gikk på kino i 1909 og 1910. Det ble jo laget en rekonstruksjon faktisk av den filmen i 1954. Det er en far, en sønn og mora. De skal ut og fiske. Mora, hun trygler og ber om at de ikke skal dra ut. Fordi hun er redd for at det skal skje noe galt der ute. Det gjør det jo også. Sønn drukner. Jeg vet som alle er klar over at det er faktisk bare en rekonstruksjon. Den stemmer jo ikke med fakta vi vet om den originale filmen. Nei, det gjør den nok ikke. Den er laget på hukommelsen nesten 50 år etterpå. Vi vet jo at den ble tatt opp i Frognerkilen, men her er vi ute på andre siden av Bygdøy, ute i Paradisbukta. Og der ser vi mora som speider utover. Vi ser liksom bergformasjonene ute i Paradisbukta. Og der så vi jo at sønnen falt over bordet. Det ser jo helt stilt ut, så det må ha vært et uheld. Dette her ser vi ikke stemme med det som står i tidens grav, for der står det at faren bærer sønns lik opp til en hytte der mora er. De hevder jo at dette her var en nøyaktig rekonstruksjon, men det stemmer jo ikke faktisk. Det vet vi noe sikkert. Nå har vi jo funnet så mye nytt at jeg synes vi skal dra bort og se ned i Frognerkilen. Hvordan det ser ut utifra det vi nå vet. Det er jo bare rett bort i gata her, egentlig. Ja, la oss gjøre det. Ja. Se på den, da. Det var kjempefint. Det er jo samme speilblanke vann i dag som det var første gangen de tok opp filmen. Og, ja, det har jo vært ironisert over det, at man tok opp et drama på havet i Frognerkilen. I tillegg så var det speilblank og solglittrende vann. Men det har jo tydeligvis fått det til allikevel. For det beskriver først at båten skal ha velva. Men det har jo vi nå funnet ut at det stemmer ikke. Nei. Nei. Hvis du snur deg nå, så ser vi jo Oscarshall. Og den er ofte det omtalt som man ser siluetten av Oscarshall. Tenk meg at det har vært i den sektoren her egentlig at det opptaket foregikk. Jeg tror det, ja. Akkurat. Det må ha vært her. Det må ha vært det må ha vært faktisk, ja. Det er jo et stort mysterium den der filmen har vært. Men vi er jo litt nærmere nå, endelig må vi si, etter 100 års leiting. Man burde jo nærmest lage en ny rekonstruksjon. Blant annet så burde jo den vært gjort her i Frognerkilen. Mysteriet blir mindre, og jeg så også en som sa at å finne den filmen, det er som å finne rosin i pølsa. Ja. Og vi har jo, jeg vet ikke om vi har funnet litt av pølsa nå. En liten pølsebit, kanskje? Ja.